Før Lotte og Elisabeth starter, så skal vi vise en liten film fra OUS. Det nå 4 år siden jeg fikk diagnosen AML, eller akutt leukemi, som krevde en veldig rask innleggelse på Rikshospitalet og en kraftig behandling høsten 2018. Jeg i dag helt frisk, uten bivirkninger, bare med et litt annet syn på livet. Det en fantastisk god idé, og det fungerte ekstremt godt for meg. Jeg følte meg jo nesten friskere bare av å bli spurt om jeg ville reise hjem. Det fungerte jo kjempegodt for meg, det fungerte godt for familien, barna mine, som ikke ville besøke meg på sykehuset. De fikk jeg kontakten med igjen. Tanken med hjemmesykehus å gi pasientene et bedre behandlingsløp enn de tradisjonelt har fått. Behandlingsløpene har vært lange, minst 6 uker, av og til 8 uker i sykehus, og det veldig passiviserende. Fordi at når pasientene legges inn i sykehus, så inntar de pasientrollen nærmest på øyeblikket de kommer inn, mens de, når de hjemme, oppfører seg helt annerledes og mye mer aktive. Takk for introduksjonen og takk for invitasjonen. Veldig kjekt å stå her. Det da jeg som Elisabeth Reier Sørvik. Og jeg Lotte Sandberg Larsen. Vi skal gi dere en relativt kort introduksjon og presentasjon av en stor satsing ved sykehuset, OUS Hjemme, som handler om hjemmesykehus og digital hjemmeoppfølging. Og så skal vi også fortelle dere om litt mer konkrete erfaringer fra nevroklinikken, hvor Lotte er da ansatt. Som dere så i den filmen her, så jo utgangspunktet for den satsingen her, skal vi se. Få neste bilde der, ja. Utgangspunktet for prosjektet og den store satsingen ved sykehuset jo blant andre den gjengen her. Vi, sånn som det ble sagt her innledningsvis, så har vi flere tjenester ute i klinikkene som godt i gang. Noen etablert og noen i prosjekt. Men vi fra innovasjonsavdelingen erfarte da for noen år tilbake at mange av de vi bistod ute i klinikkene, handlet nettopp om å flytte flere av våre tjenester fra sykehuset ut av sykehusbyggene og hjem til pasient, eller der pasienten måtte befinne seg. Og her så vi at her må det jo være mye å hente ved å samle dem i et fellesskap, og ikke bare for å dele kunnskap og erfaringer, det det absolutt veldig mye verdi i, men også for å se om vi kan klare å løse noen av deres utfordringer og oppgaver mer på tvers av klinikkene. Og sånn kom OUS Hjemme i gang som et overordnet prosjekt i sykehuset, og det da altså klinikkovergripende. Så alle klinikker på en eller annen måte involvert, og for så vidt alle støttefunksjoner også. Vi ser at mange av de tjenestene og prosjektene som holder på med behandling hjemme hos pasienten, de tar litt ulik form. Noen har, og veldig mange av dem, har helsepersonell som reiser hjem til pasienter og gir behandling og oppfølging der. Avanserte hjemmesykehus har vi flere av, og flere ambulante tjenester. Så har vi jo en teknologiutvikling som går veldig raskt, og vi får flere og flere digitale verktøy på plass. Per i dag så det jo videokonsultasjoner som brukes i kombinasjon av hjemreiser til pasient, men her forventer vi jo en enorm vekst, og at det her også volumet i pasientene hjemme vil ligge. Og OUS Hjemme som prosjekt, vi har jo som et veldig klart mål at vi ønsker at flere av pasientene ved sykehuset vårt skal få tilbud om hjemmesykehus og digital hjemmeoppfølging på lik linje med behandling på sykehuset, når det best for pasienten. Det medisinsk forsvarlige står jo alltid først.
Ja, så vi har lagt altså alle former for hjemmebehandling inn i den store satsingen OS hjemme. Vi har også satt oss som mål at det å tilby behandling hjemme hos pasient skal være like naturlig som andre måter å drifte sykehuset på. Så på like linje som at vi har pasienter på døgnopphold, på sengeposter, vi har dagbehandling og poliklinisk behandling, så har vi også OUS hjemme eller ulike hjemmebaserte sykehustjenester som en del av pasientens forløp, der det er riktig og hensiktsmessig for pasienten, og der ikke minst pasienten ønsker det. Og det siste er veldig viktig. Vi har jo, nå nevnte jeg at det var helse, eller ulike tjenester til klinikkene som er pådriver her, men pasient og pårørende er også veldig store etterspørrere av det tilbudet her. De ønsker seg ikke på sykehus, de ønsker å få like god behandling hjemme når det er mulig og riktig. Vi har også OS hjemme og hjemmesykehus og digital hjemmeoppfølging som en viktig satsing i sykehuset og som er godt toppleder forankret. Vi har en administrerende direktør her som er utålmodig på vegne av oss i sykehuset og som er tydelig på at nå trenger vi å ha en tydelig retning og at vi trenger en raskere fart på å få det her mer til. Og det ble gitt i oppdrag til hver av klinikkene våre i 2022 om å utvikle og etablere minst to nye pasientforløp innenfor OS hjemmesatsinga. Og der vet vi at mange klinikker er veldig godt i gang. Og så er det andre som må bruke litt mer tid, for dette skal gjøres ordentlig, og vi skal ha med alle i den endringen her. I tillegg så har alle klinikkene fått i oppdrag å optimalisere bruken av både telefoner og video i konsultasjoner med pasienter. Og der erfarer jo vi som mange andre helseforetak at det er en viss reduksjon i bruk etter pandemien, så den jobber vi nå for å få mer bevissthet på og økt fokus på, og for å få opp bruken igjen. For det vet vi også at mange av pasientene våre, spesielt de som reiser langt, heller vil ha det på video når det er mulig. Vi er jo en stor satsing i et enormt sykehus, og vi vil veldig mye i det prosjektet her, og vi vil veldig mye på sykehuset. Så vi så at dette må vi bryte opp på et vis. Så nå er prosjektet OS hjemme delt inn i to ulike prosjektløp, hvor vi har det øverste løpet her, som vi har kalt nye pasientforløp. Det er i gang, og i god gang, i gjennomføringsfasen av prosjektet. Og der gir vi støtte til klinikkene i deres utviklingsarbeid, som de selv må eie og lede og ha kontroll på, men vi gir ressurser inn og veiledning og støtte i deres utviklingsarbeid. Det andre prosjektløpet, det handler om å utvikle ulike fellestjenester på tvers av klinikkene. For vi ser jo at det er veldig mye som, mange oppgaver som skal løses, så man bruker mye tid på å løse det hver for seg. Så der ønsker vi også å etablere en mer infrastruktur som gjør det enklere for klinikkene og både utvikle, men også ikke minst drifte da, hjemmesykehusene sine. Så der har vi tre delprosjekt. Vi har et delprosjekt på teknologi, vi har et delprosjekt på logistikk, og så har vi et samhandlingsprosjekt. Og her har vi med oss heldigvis representanter fra kommunen. Og de har en stor jobb foran seg, så det prosjektløpet er fortsatt i planleggingsfasen, og det pågår også mye utredningsarbeid. Det er veldig mange aktører som skal inn i det her for at vi skal få det til på riktig vis. Så vi bruker tid på det. Den her, over det som vi har kalt bærebjelken av teknologi, så ser dere noen områder som vi har identifisert som områder som kan løses mer på tvers av klinikkene. Det handler om prøvetaking hjemme, blant annet. Det handler om hvordan vi skal håndtere og distribuere legemiddel og øvrig varer og utstyrsflyt. Det handler om digitale verktøy, ikke minst, som Lotte skal fortelle mye mer om etterpå. Og også samarbeid med kommunen. Og til det siste, da, samhandling med primærhelsetjenesten, ser vi jo vi er helt avgjørende for at vi skal lykkes med våre
mål på det området her. Og vi må få det til på en god måte og en riktig måte, og vi er veldig opptatt av at dette må vi gjøre i et partnerskap med kommunen, så at ikke vi kommer drassende med en idé når den egentlig ferdig, og så kan vi bare begynne å jobbe sammen for å løse det. Det må vi gjøre i et partnerskap og med tidlig involvering. Så mye av jobben handler om å nettopp få på plass strukturer for det. Og vi har jo mye gode strukturer på plass allerede. Det er gjennom helsefellesskapet, og i Oslo kommune så har man kommet ganske langt i den formen. Og her gir det jo masse muligheter for godt samarbeid. For målet vårt er at pasientene skal oppleve både integrerte og sammenhengende tjenester på tvers av sykehus og kommunen. Og her jobber jo klinikkene litt ulikt i hvor mye de har samarbeid med kommunen. Det er viktig å poengtere at når vi snakker om hjemmesykehus og digital hjemmeoppfølging, så er det sykehuset sine tjenester som er hjemme, men vi mener at det er veldig mye å hente i å samarbeide med kommunen rundt pasienten da. Og der er det noen klinikker som har kommet godt i gang, og Nevroklinikken, du kan jo si litt hva dere gjør der. Ja, vi har jo to samhandlingsprosjekt, og nå har jo Parkinson Nett startet som et samhandlingsprosjekt, men nå er det breddet til store deler av Norge. Og det er jo på en måte å optimalisere behandlingen av Parkinson-pasienter der de bor. At det ikke skal være forskjell på kommunen og bydel om hvor mye oppfølging de har. Og det er hovedformålet er å etablere faglig nettverk for fysioterapeuter og sykepleiere og ergoterapeuter og logopeder da. Og at de har et nettverk som samhandler med hverandre og med spesialisthelsetjenesten. Og Nevronett er da et samhandling hvor vi er nå i startfase, hvor vi jobber da med flere nevrologiske sykdommer, for eksempel MS og dystoni. Og da i prosjektgruppa så sitter det en fra MS-forbundet, og det sitter fastleger og fysioterapeuter fra bydelene der som vi skal kjøre pilot, og fra spesialisthelsetjenesten, både LIS og fysioterapeuter og overlege. Ja, veldig bra. Og her så ser vi at det er veldig mye å hente på å høre hverandres erfaringer, men også at sykehuset har mye å hente fra hvordan kommunen har jobbet hjemme hos pasienten lenge. I tillegg til samarbeid med kommunen, så ser jo vi at vi er flere aktører som må dra i samme retning her. Og vi har nå etablert en ny arena for mer samarbeid med næringslivet her i Forskningsparken som vi står nå. Det er et offentlig-privat helsesamarbeid, og målet er å realisere sammen med næringslivet fremtidens helsetjeneste. Og skal legge rett til rette for samarbeid og innovasjon mellom både offentlig og privat sektor, men også på tvers av offentlige etater og mellom små og store bedrifter. Så det er et samarbeid vi har mellom Norway Health Tech, Forskningsparken og oss da i Oslo Universitetssykehus. Og her får vi inn flere partnere og fra leverandørsida også. Så det er en kjempespennende arena som vi tenker i OS hjemme at vi også skal benytte oss av. Så ser vi jo at det er mange utfordringer, flere hindringer, men også veldig mange muligheter i det systemet her. Ja. Vi er jo stor og kompleks, og vi er både som organisasjon, men også som prosjekt, og dette innebærer jo en veldig stor endring for sykehuset. Så det vi ser som er helt avgjørende, er å holde på det engasjementet i klinikkene som vi ser veldig mye av, og som vi vil påstå er også økende. Vi må få til at dette fortsatt er veldig forankret i klinikkene og i de kliniske miljøene, og at de tar stort eierskap. Vi trenger jo at digitaliseringen skyter fart. Her finnes det jo enorme muligheter, og vi klør jo i fingrene til å få tak i noe mer av de spennende mulighetene som ligger der. Og så må vi få til at dette henger sammen med hvordan vi endrer arbeidsprosessene våre løpende. Ja. Vil du si litt om hvordan dere har erfart det fra Nevroklinikken? Ja, jeg jobber jo veldig heldig og jobber i en veldig engasjert og innovativ klinikk, og vi har jo mottatt flere økonomiske bidrag for flere innovasjonsprosjekt i klinikken. Jeg skal nevne noen i dag. Men vi begrenses jo selvfølgelig at i dag så finnes det kun video som et digitalt verktøy i OS. Vi har Checkware i psykiatri, men i somatikk så har vi ingen digital plattform eller toveiskommunikasjon, da mulighet for det. Som for eksempel Checkware eller Diffia eller Dignio eller disse store tilbudene da. Og det er jo, vi merker en kjempeøkt etterspørsel av digitale tjenester fra pasientene våre. Vi har mange kroniske syke som fint kunne hatt flere konsultasjoner digitalt.
Og vi har flere digitale forløp som har et stort potensial for å flytte behandlingen hjem da, eller der pasienten befinner seg. Men hva kan man gjøre da når man ikke har denne plattformen helt ennå? Vi er jo veldig spente på den regionale avtalen til Helse Sør-Øst, rammeavtalen, og hva det vil si for OS. Og der er vi veldig legger press på at vi får til noe snart. Men hva kan man gjøre i mellomtiden? Jeg skal bare vise dere videokonsultasjoner, da, som er på en måte det verktøyet vi har i somatikk. Dette er en oversikt for nevroklinikken. Da har jeg tatt med de største avdelingene, og da ligger vi på sånn stabilt 25% i 2022. Og det var jo dere ser jo at det er en nedgang etter pandemi, som er naturlig, men vi prøver å ligge på et sted mellom 20% og 25% da. Hvis man ekskluderer nyinnviste, så er det jo betydelig høyere andel prosent. Men vi har nok et potensiale her også for å være mer stabil, for vi har veldig variasjoner da, fra uke til uke hvor mye video vi gjennomfører. Men vi jobber kontinuerlig og har et stort fokus på video i klinikken. Og så var vi kjempeheldige og kom i samarbeid med InnoMed, og de er jo tjenestedesignere, så vi gikk sammen med MS-miljøet i nevrologisk avdeling, hvor vi har laget da digitale pasientforløp, både et utredningsforløp og et kontrollforløp. Og MS-miljøet er jo veldig, veldig klare for dette digitale forløpet. Så de var veldig engasjerte, og vi hadde en overlege som var i front og hadde møte med oss, og så tok hun det tilbake til MS-miljøet da. Og vi har også fått med en pasient som var med å skrive en pasienthistorie. Og dette viser jo tydelig på en måte behovet for en digital plattform. Dette er jo på en måte ikke satt i drift fordi vi ikke har denne plattformen, men vi er veldig klare for en pilot når det først kommer til oss. Men her viser jeg jo på en måte hva man kan gjøre før man får det. Og hvis man ikke har alle digitale verktøy, så er det en øvelse å jobbe med arbeidsprosesser også før man har det tilgjengelig. Og øverste rad så er det jo da aktør, som er da pasient eller lege, eller kontorarbeider, og så viser det på en måte stegene bortover. Og så under så ligger det oppgaver på de ulike stedene. Jeg vet ikke hvor godt dere ser, fordi hos meg så ser det veldig lite ut. Men på rad 3 så er det et flytdiagram, og så er det systemet vi bruker. Her har vi skrevet TST Helse-Norge, og det er fordi at vi har muligheten til å bruke TST i dag, som er et skjemaløsning, men det er ikke på en måte en plattform hvor du mottar da dataene i retur, og som er strukturerte data da. Så det er en litt mer primitiv skjema-basert løsning. Og så ligger det noen kommentarer nederste felt. Jeg vet ikke om dere får dette utsendt, men hvis man er interessert, så kan man jo få det av meg i hvert fall mye tydeligere da. Samme gjelder kontrollforløpet. Her er det jo pasientstyrt, hvor man mottar da skjema av en eller annen plattform. Det spiller ingen rolle hvilken, om det er Digno, Diffia, Checkware eller noe annet. Og så sender man skjema ut til pasient, og man mottar da svaret tilbake, rødt, gult eller grønt svar da. Og så vurderes jo dette svarene av lege eller sykepleier, og så får man lege etter behov. Det som er litt gøy med MS-miljøet, de har jo vært liksom veldig frempå da, så de har kanskje liksom vært enda mer inn i fremtiden. Så de snakker jo også om hva de ønsker seg for MR-behandlingen, at dette skal være en API som går automatisk. Nå må jo legen selv sende inn bestilling til MR. Og så ønsker de å ha varsel hvis det er på en måte unormale funn på MR da. Og så det samme gjelder blodprøver. De ønsker at pasienten skal ta blodprøver hjemme eller hos fastlege, og at svarene kommer tilbake til OS, og at man får varsel av hvis det er noe som ikke stemmer. Og her også er en liten oversikt over digitale tjenester. Pasienthistorien i MS-forløpet, hvor pasienten da fremstiller veldig vanlige problemstillinger da, ikke sant? At hun kanskje er gravid, hvor er det hun skal, hvem skal hun ta kontakt med, hvordan er det jeg kan ta kontakt med sykepleieren eller legen min for å spørre om disse tingene, har de SMS, har de mail, har de chat, ja, og så har på en måte MS-miljøet svart ut, og det fortelles en historie da. Denne ligger tilgjengelig på InnoMed sine sider, og der kan man jo også lese litt mer hvordan de på en måte har hjulpet til å utvikle et sånt type digitalt forløp da. Og så har vi epilepsipasientene, og det er jo et digitalt poliklinikkprosjekt
hvor vi startet med å se på, ikke sant, tradisjonell poliklinikk på øverste linje, hvor pasienten kommer til kontroller som er satt, enten liksom hver sjette måned eller en gang i året. Og så har man på en måte gått en linje ned, hvor man har erstattet noen av besøkene med videokonsultasjon. Og så på tredje linje så har man erstattet de med digital oppfølging med skjema, og så videokonsultasjon der hvor det er behov, da. Og her har vi hentet masse inspirasjon fra Vestre Viken, og de har vært veldig flinke til å samarbeide med oss. Hvor vi da tester ut nå, hvor vi har koblet på 30 pasienter på Dignio sin løsning, hvor de får skjema hver tredje måned i dette prosjektet. Og her ser dere på en måte noen av disse spørsmålene de mottar på skjema. Og der er svaralternativene merket med gul, grønn eller rød, utifra hva de svarer, da. Og så hvis det kommer inn som et grønt skjema, alle svaralternativene har vært grønne, så gjør ikke sykepleierne hos oss noen ting med skjema, da bare er det videre. Hvis det er gult eller rødt, så krever det jo en form for oppfølging videre, enten via chat, eller via video, eller da fysisk oppmøte, hvis det er nødvendig. Det siste prosjektet jeg har lyst til å si noe om, det er søvnpasienter. Der er vi i samarbeid med klinisk neurofysiologi på Ullevål, hvor seksjonsleder er veldig ivrig etter digital, mer digital oppfølging. Og bakgrunnen på en måte, det er jo at vi ønsket jo digital innsamling av informasjon før konsultasjonen, før første konsultasjon hos oss. Og pasienten ønsket vi da skulle fylle ut en søvndagbok og relevant informasjon hjemme via en digital plattform, da. Og helst 2 uker før time hos oss. Og etter utførelsen ønsket vi at dataene skulle umiddelbart bli tilgjengelig i journal, og at vi kunne overføre data internt, da. Og pasientene skulle få avklart sin situasjon uten å reise inn til sykehuset noen ganger. Men også, selvfølgelig må den jo også komme, da. Men det er mulighet for mer persontilpasset og utredning og behandling. Og så er det jo sånn at vi ikke har denne digitale plattformen som var veldig viktig for oss i denne sleifen her. Fordi på venstre side så ser vi da nåværende situasjon. Det er mye manuell tasting. Vi sender ut på papir. Vi får ikke alltid svar fra pasienten. De glemmer papirene hjemme. Så har de brukt også skjema over TSD-nettskjema, som er et skjemabasert løsning. Men der også får man en litt sånn uheldig link som ikke alle tør å trykke på. Og det er jo ikke naturlig for alle at TSD, at det er via Oslo Universitetssykehus. Så vi har måttet nedskalere prosjektet litt, og det handler jo noe om å, ikke sant, prøve å omstille hva er det vi kan gjøre som er litt mer innovativt, da, enn den type løsning vi har i dag. Og da har vi jo samarbeidet med Norsk Helsenett spesielt, da, og fått til i hvert fall en liten form for endring med at pasienten mottar dette skjemaet digitalt. Og så er det jo dette med prosjektløp 1. Jeg er utlånt til OUS hjemme, og der sitter jeg i et kjerneteam, tverrfaglig kjerneteam, som bistår da med utviklingsstøtte til klinikkene og utvikling av nye pasientforløp. Det er jo fordi at vi har fått en del erfaring i nevroklinikken, og det er veldig enkelt å overføre, og sånn at de skal slippe å gå hele den lange veien hver gang, da. Og en del, altså, i tillegg til å gi veiledning og rådgivning og være litt problemløser der vi kan, så har vi det læringsnettverket som jeg også nevnte litt innledningsvis, hvor vi har som mål å arrangere i hvert fall 4 i året. Nå blir det 1 nå i høst, hvor det er mulighet for å dele og utveksle erfaringer og kunnskap, da, mellom klinikkene. Det nettverket, når det starta i 2018, så var vi vel en 20-tall, så nå er vi oppe i 70. Og da er det fortsatt flere som kunne vært invitert inn. Så det er kjempespennende, og det viser jo også hvordan engasjementet er der ute. Og så har vi som mål å få på plass en rekke verktøy og ressurser til klinikkene som vi skal tilgjengeliggjøre. Og det handler både om maler og metoder for utvikling. Dette har InnoMed og er i gang med å hjelpe oss med. Og legge tilgjengelig for klinikkene sjøl, sånn at vi er jo et lite team, vi kan bistå ganske mye, men vi rekker jo ikke over alt til enhver tid.
Men her er det først og fremst vi i teamet nå som benytter oss av den metodikken der da. Men i tillegg så ønsker vi også å få lagt ut ulike, alt fra sjekklister, prosedyrer etter hvert som det blir utviklet, men også da nye digitale verktøy når det er tilgjengelig, sånn at det er lett for klinikerne å finne ut hva er det som egentlig er mulig å få til for i pasientbehandling hjemme. Så det er et slags sånn hyllesystem, da, hyllevaresystem som man kan plukke fra alt etter sjokka som er behovet ute hos C. Der har vi masse planer og mye stor jobb foran oss. Noe av det vi har laget, det er jo et sånt generisk digitalt forløp da, hvor vi har et konkret eksempel egentlig på hvordan et digitalt forløp kan se ut, og hvordan man kan begynne å jobbe med dette da, som en prosess i egen klinikk eller avdeling. Ok, så har vi tatt oss en liten runde med noen refleksjoner da, Lotte og jeg, om hva er det som skal til for at vi lykkes i sykehuset vårt med å få flere pasienter hjem og få behandling av deg. Lotte, har du lyst til å dra opp noen av dine tanker rundt det her? Ja, jeg har jo nevnt det flere ganger i dag allerede. Digitale verktøy og teknologi er jo en forutsetning for at vi skal få teste og prøve ut disse digitale forløpene da, som vi er allerede i gang med, og som vi liksom har planer om å komme i gang med. Og det samme gjelder infrastruktur, sånn at vi kan ha gode fellestjenester, og ikke minst investering av nytt utstyr, både digitale verktøy for hjemmeoppfølging og medisinsk-teknisk utstyr. Og her er jo vi som alle andre sykehus i landet ganske presset økonomisk, så dette er vanskelig å få prioritert, men vi jobber veldig for at vi må se på det her også som en investering i fremtiden. I tillegg, noe som jeg har nevnt noen ganger følger allerede, det er jo det at klinikkene må sette seg noen tydelige mål selv på hva som er mulig å oppnå. Og sette seg gode målsetninger i klinikkene. Og få det også forankret på alle nivåer, for nå ser vi jo at vi har god topplederforankring, vi har masse engasjement på gulvet, masse ildsjeler, og så må vi dekke det hullet midt imellom, som ikke kanskje alle er like mye med. Har du noen tanker, nevroklinikken? Ja, og så er det jo veldig viktig å dele på tvers, lære av hverandre, både internt i OS og andre HF, samme som vi har fått masse nyttig informasjon fra Vestre Viken, som har kommet litt foran oss i forhold til dette med digno og epilepsi, men også se til andre land i Europa, for eksempel Danmark, da, som er veldig like oss på mange måter. Veldig enig. Og så tror jeg også at vi må tillate oss å ha en litt sånn prøve og feile kultur i det her, tørre å teste tidlig, og ha en holdning om at dette må bli litt til mens vi går, for det dukker stadig nye behov opp, som vi må ta hensyn til, og at ikke vi lander på en løsning for tidlig. Men ja, prøv oss fra. Og ikke minst så tenker jeg også at det er viktig å ha et veldig tett og nært samarbeid med nye OS. Fordi vi skal jo inn i nye bygg, og det er viktig å ha tidlig endring av arbeidsprosesser og forberedelser inn i nye bygg da. Og så må vi passe på at vi alle drar i samme retning i fortsettelsen. Både sånn internt i sykehuset, vi må ha med oss alle miljø, og vi må jobbe tett med avdeling for teknologi og e-helse, altså IT-miljøet vårt. Vi må ha med de som jobber med medisinsk-teknisk utstyr, legemiddelsida, laboratoriet, masse spennende som vi kan gjøre i samarbeid der. Men også regionalt og nasjonalt. Vi trenger at det drives også fram fra det regionale og nasjonale nivået. Og vi vet jo alle at det er mange systemutfordringer her, både hva gjelder finansiering, det juridiske, ansvarsgrenser mellom sykehus og kommune, og alt det her kan vi fra lokalt nivå være med på å spille opp, men regionalt og nasjonalt må også ta et godt tak.